Ja, jeg vet det er et lys i bakgrunnen. Det lyset kan rett og slett stå på for det det lyset har fortjent å være der bak. Jeg vet egentlig av faen hvorfor jeg sa det. Av ingen grunn til det. Jeg sitter her nå og ser på en stream til rullende kjøttkake. Hvis dere vil gjøre meg en tjeneste, gå inn på rullende kjøttkake sin YouTube og skriv hei hei, det er sant. Ikke det at noen av dere kommer til å gjøre det, men ok. Hei, mitt navn er Johnny Boy, og da er mine beste venner, så skal vi ha enda en ny sånn der chillegreie. Jeg kan bare sitte her med mikrofonen inn i kjeften, og dere kan høre på den nydelige, behagelige stemmen min. Og det tror jeg egentlig vi skal gjøre denne episoden. Irriterte det lyset der bak en del? Nei, jeg vet da faen, jeg gir faen. Jeg har nettopp tusja. Derfor grunnen til det ganske bløte, fine, deilige håret mitt. Har du noe å si på det, så kan du faktisk få lov til å få i posten håret mitt. Med en lapp hvor det står dra til helvete med deg selv og elsk håret mitt. Eller noe sånt. Jeg får ganske ofte meldinger på mobilen min, så de er veldig viktige for meg å ta opp og svare på. Ok, så om 10 minutter så skal jeg ringe en person og snakke med den personen. Så hva skal vi snakke om i dag, dere? Jeg synes det er så chill å sitte her og bare snakke rett ut til dere. Ta opp mikrofonen som er denne her. Hei, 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 mikrofon. Hei, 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 mikrofon. Hei, hei, hei. Gadonk, gadonk. Donk, gadonk. Og så PC-skjermen og starte opp og begynne å snakke uten å vite hva jeg skal snakke om på forhånd. Og vi ser jo hvordan det her går. Det går egentlig ganske greit, spør du meg. Men spør dere? Til helvete, Johnny, du lager ikke bra videoer. Du sitter der og du gjør ingenting. Du er en faen liten fisk. Du er en liten fisk. Så det som er såpass greit med meg, det er at jeg kan snakke til dere om hva faen jeg vil. Uten at dere kan gjøre noe tilbake til meg. Så jeg kan si akkurat hva faen som måtte inntreffe min hjerne i dette øyeblikk. Og slippe å tenke på at jeg kan få konsekvenser for det til og med. Jeg har ikke tenkt til å si noe som nedverdiger andre mennesker, fordi andre mennesker er nedverdiget av seg selv i det de ble født som en annen person enn det jeg er. Neida, ok da. Jeg begynner å bli frekk nå. Jeg begynner faktisk å bli jævlig frekk nå. Men dere, mine beste venner, de kler av videoene. Hvorfor i svarteste helvete skal dere hate på det når dere vet at det er kødd? Det kommer en eller annen liten faen og kommenterer: hvorfor sier du dette om den personen når du er akkurat det samme selv? Jeg blir forbannet. Jeg blir rett og slett forbannet. Jeg skjønner faen ikke meningen, men nei, det bryr meg egentlig ikke da. Vet du hva? Ok, jeg gir dere en sjanse nå. Jeg legger ut video stadig vekk, og dere svarer ikke på det som står der nede i mitt kommentarfelt. Det jeg spør om, dere svarer aldri. Men, hvis dere nå vil ta dere friheten, jeg prøver igjen noen satans gang. Skriv i kommentarfeltet om dere vil at jeg skal legge ut en sånn her snakkevideo hvor jeg ikke redigerer en drit. Da blir det mange jævlig kleine stillheter, og det skal jeg love dere. Men det tror jeg skal gå greit. Jeg skal prøve å snakke som faen om, jeg vet da faen egentlig, det kommer til å komme ut mye dritt som jeg egentlig ikke bør si, kanskje. Ting som kan få meg drept, eller jeg vet da faen egentlig. Men ja. Ok, kle av greiene. Dere foreslår ting i kommentarfeltet. Jeg gir fullstendig blanke faen i hva dere skriver. Neida, kudda. Jeg tar alle tipsa deres inn, klær av de, men jeg lager rekkefølgen selv, ok? Dere vil ha New Work og Prebz og Dennis? De kommer. Men jeg har noen andre på gang først. Kommer ut før det, neste uke så kommer det en eller annen, tror jeg. Jeg vet da faen, jeg tør ikke å si hvem sin, jeg vet da faen egentlig. Jeg har null i det, men det var mange som likte kattegrip-greiene, og det ser ut som at klær-greiene går vilt for seg på min kanal. Hvor mange subs har jeg nå, tror? Ok, jeg er 1360 abonnenter, aka subs, aka subscribers, aka bestevenner, aka chang lang, bau bau. Det setter jeg så jævlig utrolig satans pris på, at jeg vet egentlig ikke hvordan jeg skal takke, annet enn å gjøre det her. Tusen takk, ja. Neida, men ok, vi tar opp den her, for det er ganske behagelig å ha stemmen min så langt opp i øra deres, er det ikke? Jeg vet at dere synes at det er jævlig diggelig. Det ble kanskje litt høyt akkurat det jeg sa der. Sånn er det. Ark, veldig bra.
Ja, jeg liker å spille Ark. Kommer til å legge ut mer Ark. Liker dere det ikke? Chong, chong, chong. Ikke se videoen da. Men hvis dere vil, se videoen uansett. For det tvinger alle til å se videoene mine. Og ja, det gjør jeg. Jeg angrer på livet mitt fordi jeg ikke var på Spill Expo, fordi det virket veldig gøy. Fikk snaps, og de sa, wow, det er gøy her, her burde du vært. Hvordan jeg var der? Nei, det var jeg ikke. Det var en veldig hard tid å gå gjennom i det jeg tenkte, å nei, jeg skal ikke på Spill Expo! For jeg visste faktisk ikke når det var, men jeg var jo i Danmark og døde. Ja, det var jeg faktisk. Jeg har ikke filmet etter Danmarksturen faktisk. Jeg var i Danmark. Jeg døde. Jeg faktisk død. Det var så jeg. Jeg drakk, og drakk, og drakk, og drakk, og drakk, og drakk. Og nå har jeg glemt meg selv egentlig. Hvem er jeg? Hva er det jeg snakker til nå egentlig? Hva gjør jeg nå? Ja, ok, så jeg føler jo egentlig at jeg tar over norsk YouTube nå. 1360 bestevenner. Det er mer bestevenner enn alle andre norske YouTuber har, tror jeg. Jeg vet ikke, for jeg tror ikke, de kaller det ikke for bestevenner. Hvis det er en annen YouTuber nå som begynner å si bestevenner som er større enn meg, da klikker det for meg. Så klikker det rett og slett for meg, da slutter jeg på YouTube, selger kanalen min til meg selv, så starter jeg igjen og tar over verden. Å faen, det var Jottersen-stemmen min. Svartlisten, det kommer, jeg vet det, det tar jævlig lang tid med den hver gang. Mye å gjøre for det, jeg lover det. Mye i helvete når jeg spiller inn denne episoden her, så er klokka 12:30. På the night, in the middle of the night, I'll eat in the morning, my motherfucking horn, and I wake up in the morning, I feel tired of fuck, tired of fuck, tired of fuck, tired of fuck. I've been awake all night, and I watched some Netflix, and I thought to myself, that's very smart, but then I had to wake up early in the morning, I thought, let's kill myself, let's kill myself, oh, ho, I'll, hey, hey, ho. Ok, nå glemte jeg faktisk hva jeg snakket om før jeg begynte å synge, så, men... Denne episoden begynner å bli ganske lang som fanden. Så jeg avslutter denne episoden her nå. Ja, en vits må fortelles. Det var en gang en tjonglang. De her vitsene blir faktisk verre og faensk verre. Nei, men uansett, tusen takk for dere så på denne episoden hvis dere liker Life Everything. Tusen takk til alle mine beste venner der ute. Dere er best i hele verden, og det mener jeg. I hele mitt hjerte, jeg skylder dere livet mitt, så hvis noen av dere vil at jeg skal dø, så dreper jeg meg selv på sekundet, så ha det bra, hei hei!